Ja, da er vi her med PK, min bror. Han er nettopp bygd nye sånne siloer som bak oss. Vi er ikke ute nå, for det bles litt for mye. Men han er nettopp ferdig, og kan ikke du fortelle litt hva som må til for å bygge en silo? Mye pågangsmot og voldig lyst. Og så kreves det jo en del planlegging, og så koster det en del penger. Ja, men de begynte med å grave. Er det bare å sette siloen rett på bakken, og så er det godt? Ja, sånn formelt så må du først gå gjennom en byggesøknad. Og så etter byggesøknaden så kan du starte med selve jobben. Og da må vi jo grave sånn at vi har et passelig djupt og stort nok hull. Og så må vi ha drenering, og så må vi ha et opplegg for oss å ta silosafter. Pressafter fra siloene. Det er ikke lov til å gå i vannet. Så det er det alle i kummen og det som er rundt det å gjøre? Ja, en er drenskum, og så er det en for silosaft. Ja, og så er det med såle og sånn, det har stripte dere jo først, og så kommer det den her greia, en form oppå, så dere forteller litt om den. Ja, formen det er i grunnen en eldgammel stålform. For ja, spesielt på 70-80-tallet og sånn noe så var det bygd med siloer. Så den formen som er her, den antar vi er i mellom 45-40 år, noe sånt. Så den er leie ubrukt nå i årevis, og så kom vi over den og kjøpte den. Og så prøvde vi å fikse opp det vi trengte å fikse opp, og så har vi begynt å støype da. Så det er en ren stålform, så det er gjenbruk, så det er ikke noe spikring, og det er ikke noe forskaling i så måte. Nei, men hvordan fungerer denne formen da? Formen fungerer at vi støyper 1 og 1 meter om gangen. Og så, når vi monterer den, så setter vi opp, og gestikulerer litt. Ja. Og så innenforskalinga, den strammer vi ut, til å være passelige, utenfor skadninger strammer vi inn til å være passelige. Og så har vi noen små mudlestykker for å få ringen helt perfekt da, i forhold til en diameter på 8 meter innen mål. Ja, og når du da har gjort det, og det er støypt og sånn, så må du løsne igjen, og så striper du nye ringer. Hvordan er det går for seg? Ja, da er det første vi gjør det jo at vi slipper av vannet. Det er fullt av klaver som holder disse to skiktene sammen. Så vi slipper alle klavene. Og så må vi gjøre motsatt av sånn som vi gjorde når vi setter opp. Så da må vi innenforskalingen må da inn for å lage sirkelen mindre. Utenforskalingen må ut for å lage sirkelen større. Og da får vi en liten glire mellom betongen og forskalingshuden eller forskalingen. Og så sveiver vi det opp til neste høyde. Og imens vi sveiver da, så legger vi i armeringer. Så den varierer jo litt alltid til hva ring du er i, hvor titt den armeringen skal ligge. Ja, det er lett å sveive alt dette opp. Det er tungt, det veier 5 tonn, så det er ganske tungt å sveive opp. Ja, og dette gjør du hvor mange ganger? Ja, her har vi støypt 12 ringer. 2 siloer, altså 12 ringer. Vil det da si at den er 12 meter høy? Nei, for alle ringene unntatt den øverste er faktisk den øverste. Og alle er 95 cm unntatt den nederste. Den er en fotometer. Resten er 95 eller 96-97 cm. Så den avviker bittelig på 12 meter. Akkurat. Og hvorfor velger du å bygge en tårnsilo her i plassen for å bruke disse siloene som ligger flatt på Kjelvenåren forbi? Ja, naboen sier at jeg vinner verdensmesterskapet i å være gammeldags. Men vi er veldig fornøyde med foringslinga. Det er jo den som
Som dere ser det bak her, det er en fulltømmer. Så det er en automatisk fôropptak. Altså den henter siloen nede i kummen, og så blæser den alt etter hvor han skal hen i fjoset. Og det systemet det sparer dere for mye tid i resten av året. Og i tillegg til det så er jeg veldig fornøyd med silokvaliteten. Da ligger det inne, det får godt press, og arealet som liksom ånder, eller er mot lufta, er forholdsvis lite i forhold til alternativer. Ja, hva er det som gjør det at det ble bedre i en sånn en tårnsilo? Er det noe med formen å gjøre det, eller hva sier det? Nei, og der får du sikkert ulike svar alltid til hvem du spør. Utesiloene er jo kjempekvalitet, men det er ganske omfattende å legge en utesilo skikkelig, men at du må komprimere det nok. Det er noe enklere her, siden at du er høyden, og massen i seg selv vil komprimere ganske godt. Men her siloene er sirkelformet. Hvorfor er de det? Hadde det ikke vært like lett eller gjerne lettere å støypt firkantet blokker? Hadde gjerne utnyttet arealet bedre også? Ja, du får noen hjørner da som ikke er så sterke. Så når du har en runding, så har du armeringer som går rundt. Og da, når du får press ut, så slipper du et svagt hjørne. Eller en svag side. For dette det der vil jo presse utover. Så når du har en sirkel sånn, så er det jo veldig sterke. Men du hadde sikkert finget til med firkant også, altså. Men da måtte du dimensjonert det som en firkant med nok press ut. Og så selvsagt lar det seg her. Men det funker dårlig i forhold til silotømmer, for den sviver rundt og rundt. Så da får du 4 hjørner som ikke har vært så enkle å ta opp. Ja, store fordel med sirkelformen her, og her har vi en silo, den har jo samme formen som en sylinder, og da har du gjerne regnet litt på hvor mye det går opp i en sånn silo, eller hvis du ikke har det, hvordan finner du det ut? Ja, vi har gjort det, men jeg husker ikke tall i hodet, men da bruker vi jo formelen pi r i annen h. Så 3,14 ganger 4 i andre. Hvis vi tenker litt enkelt, så er det 16 ganger 3. 16 ganger 3, hva ble det? 30 pluss 12, 18. 58 ganger h. Ja, så sier det går 600 kubikk da, i de nye. Dette er jo bare 6 meter, så de går da cirka halvparten i. Ja, så disse her er 6 meter i diameter, mens det nye er 8 meter i diameter. Ja. Så nå har du her inne 4 siloer, så det er 2 nye siloer der ute. Er de like på høtten og alt disse som er inne? Ja, cirka. Ja, og har du nok fôr uten å til å fylle disse siloene? Ja, det er ikke langt ifra. Men jeg er litt under kapasitet. Ja, og hva gjorde du før da, når du ikke hadde nok? Ja, de 2 siste år som vi har hatt plansilo, eller bare ren utesilo, for vi er jo ikke støy for noe, så det var bare lagt dette på bakken. Og før det så ble det presk med rundballer, som er det rundballer som alternativ. Ja, da er det mye plastikk som går med til det. Er det mer miljøvennlig med en vanlig tårnsilo enn med rundballer? Det vil jeg jo påstå absolutt, men jeg er jo ikke noe data som kan underbygge påstanden, men jeg vil jo absolutt påstå det. Det har vært mye plastikk i rundballer, og det er utrolig mye håndtering, traktorkjøring, for det at du må starte traktor for hver rundball du skal ha. Og så er det mye arbeid. Det trenger vi tid. Men hvis vi skal regne på hvor mye det går oss av støyp, av betong i en silo, hvor tjukk er veggen, og hvor tjukk er båndplaten som du støyper? Ja, disse her er bare 15, så det er veggene. Det er nye 18. Båndplaten varierer ut på kantene, der er det som et fundament, der er det 30, og så er det 15 på midten. Så 18 kubikk mener jeg vi støyte på båndplate, og så er det ca. 4,8 kubikk per ring etterpå. Sa du at det var 20 cm på det nye? 18. 18 cm på det nye, ja. Ja, så bra.
Og har alt gikk knirkefritt for seg med bygging av siloen og sånn? Har de gikk godt? Ja, det er noen småting det har vært, men stort sett er alt gikk godt. Og hødda og sånn er ikke noe problem. Det ble jo litt høyt dette her å henge på utsida av siloen og sånt. Hvordan gjør dere det? Ja, vi henger ikke på utsida av siloen. Der er rekkverk, og vi skal lage innenfor rekkverket. Og vi har ikke noe æren på utsida. For vi har lagt det sånn vi slipper å gå på utsida. Ja, det er bra. Jeg har et lite spørsmål til slutt. Hvor mye har du til å slå så du legger ifra? Ja, nå er det litt i overkant av 400 mål. Og hva er et mål? Ja, det er en dekar, det er 1000 kvadratmeter, cirka. Et mål er ikke nøyaktig 1000, en dekar er det. Så et mål er, det vet jeg ikke, 990. Det vet ikke du. Ja, jeg vet også at det ikke er helt nøyaktig at vi bruker dekar hvis vi skal være matematisk korrekt. Ja, og da sier du altså at du har litt overkapasitet med de siloene du har nå, så vi kan jo regne litt på da, hvor mye en 400 mål, er det du sa det? Ja, cirka det. Ja, da kan vi regne på cirka hvor mye 400 mål gir hvis du skulle ha fulgt disse opp eksakt, eller hvis det går litt under. Ja, da sier jeg tusen takk for informasjonen og kult med å bygge et hornsilo, selv om det er gammeldags. Så får du lukke til videre med gardsdrift. Takk for det.